Jeg har egentlig alltid vært nær havet. Uansett hva jeg har holdt på med fisk, eller vært ute og seilt, eller surfet siden jeg var liten. Og det veldig mange som spør hvor tid jeg skal få meg en jobb, en ordentlig jobb. Men det kommer jeg aldri til å få. Det vil fortsette sånn. For jeg kommer alltid til å sette friheten høyest. Uansett.